Jeg tror at vi alle kan være enige om at 22. juli så skjedde det en barbarisk aksjon. Det som skjedde 22. juli på regjeringskvartalet og på Utøya, det var barbariske handlinger. Og jeg husker 21. juli at jeg tenkte, etter da flere års planlegging, da tenkte jeg, i morgen så skal jeg dø. Og så kom jeg til 200 meter før regjeringskvartalet. Og da tenkte jeg, husker jeg, om to minutter så kommer jeg til å dø. Og hva er det jeg skal dø for? Det er det jeg skal snakke litt om nå. Jeg skal bare, altså jeg kommer ikke til å fremføre en tale nå, fordi jeg fremførte en forklaring 17. april, som egentlig inkluderer alle argumenter, i hvert fall de fleste av dem, som jeg har ønsket å komme med. Så den forklaringen som jeg kom med 17. april, den er egentlig forteller det meste. Men det er noen ting som jeg ikke fikk forklart noe om, som jeg kommer til å forsøke å ta opp nå. Jeg kommer til å starte med et par punkter relatert til vurderingen av min tilregnelighet. Altså i utgangspunktet så skal alle mennesker regnes som tilregnelige etter loven. Og av de som har vurdert meg, totalt 37 personer som er høyt kvalifiserte innen psykiatri og vurdering av psykiatriske tilfeller, av 37 personer så er det altså 35 som ikke har funnet noen symptomer overhovedet. Og av de 37 personene så er det altså 2 personer som da har funnet en feil av symptomer. Så det er ganske opplagt hva man bør vektlegge. De 35 personene, eller de 2 personene. Jeg kommer ikke til å gå så mye på når jeg stemmer eksistens. Jeg har tatt det tidligere, men det er ganske mange indikatorer som indikerer eksistensen, som jeg har formidlet i politiet, og som ikke da naturligvis aktoratet ønsker å formidle her i retten. Men jeg skal ikke repetere. Det var en ting jeg ønsker å kommentere, altså når det gjelder påstand om utilregnelighet, så ble det formidlet aktor at jeg ønsket å gå for utilregnelighet i begynnelsen. Og det stemmer ikke. Jeg husker i begynnelsen av desember, når den første rapporten kom, slutten av november, så ble jeg aller sjokkert, og jeg tenkte, ja, hva skal man gjøre nå? Man venter til debatten over seg, tenkte jeg strategisk, før jeg punkterer debatten med å si at jeg krever tonen seg kjenne. Og så etter hvert tenkte jeg at nå er jeg blitt forrødt av 2 psykiatere som ikke har tilgitt samtalen. Det er kun mitt dømme mot deres. Og hvordan kan jeg noen stole på en psykiater igjen? Og da tenkte jeg kanskje jeg ikke burde la meg valgere på mitt, fordi hvis jeg får 2 rapporter mot meg, så er det ikke kjørt. Og da er det derfor jeg vurderte å ikke la meg evaluere på nytt, fordi jeg visste at den første hadde fått så mye kritikk. Men det stemmer ikke at jeg har vært forutilregnelighet på noe som helst tidspunkt. Jeg har tatt opp en del forskjellige ting. Det som er konklusjonen for det som jeg har forklart, spesielt 17. april, er at den europeiske, demokratiske, politiske modellen, altså såkalt massedemokrati, fungerer ikke. Argumentene som jeg har presentert,
og som jeg vil fortsette å fremlegge, understreker det at det behov for et fundamentalt skifte av lederskap i Norge og Europa. Dette startet den andre verdenskrig. På 60-tallet så bestemte Arbeiderpartiet at en stor gruppe pakistanere som var nektet avkomst i Finland, som da kom til Norge på turistvisum, skulle få opphold. Og det var slik det multikulturalistiske eksperimentet i Norge startet. Arbeiderpartiet bestemmer at Norge skal følge Storbritannia og Frankrikes eksempel med asiatisk og afrikansk masseinnvandring på 60-70-tallet. Når det kommer til sensur, rattliggjøring og forfølgelse av nasjonalister og kulturkonservative etter andre verdenskrig, så har jeg snakket en del om det allerede. Så jeg skal ikke repetere det jeg allerede sagt. Jeg skal ta opp et par små punkter. Altså det som har vært gjennom, det som har vært hovedtrekket, er at det har vært en politisk forskjellsbehandling. Kulturkonservative NGO-er og ungdomsorganisasjoner får overhovedet ingen støtte. De blir motarbeidet. Kanskje den eneste kulturkonservative avisen Norge i dag mistet pressestøtten for noen år siden. Etter 22. juli så ble HRS en, jeg vet ikke om man kan kalle den kulturkonservativ, utsatt for et hevnangrep ved at da støtten fra det offentlige ble halvert. Og dette er da en person, en organisasjon som ikke har noe med meg å gjøre overhovedet. De siste 20 årene, 30 årene, så hadde det vært en offentlig støtte til venstre ekstreme organisasjoner i Norge, som Blitz, TN Folket og Rasistisk Senter. Så skal jeg komme til et annet punkt. Det er kanskje dere som husker at lederen for Fremtiden i våre hender, Steinar Lem, som døde av kreft for noen år siden, før han døde, så ga en siste melding som han hadde sittet og brent inne med i veldig mange år. Det var noe han følte han ikke turte å si før han visste han kom til å dø, og like før det. Det var at vi slåss for Tibets rettigheter og for det tibetanske urfolk. Vi slåss for andre urfolk. Men det er ikke lov å si i Norge i dag at nordmenn har like mye rettigheter til et hjemland som tibetanere. Og at våre rettigheter er like viktige, faktisk. Han turte ikke å si det hele livet sitt. Og han fikk en beskjed av legen sin at han kom til å dø om ikke så for lenge. Og da, først da, turte han å si sannheten hva han egentlig mente. Jeg har skrevet en del for henne om dekonstruksjonen av, eller fraværet av moral i Norge etter smittesituasjonen. Det er store problemer, så vi går så veldig mindre det nå. Problemet er at det løftes opp idealer i Norge i dag som er svært skadelige for Norge. Og som vil ha stor skade for fremtiden vår. Når det gjelder kjønnssykdommer og den seksuelle revolusjonen, så er det faktisk noe som er underanalysert, og det har skapt store problemer i Norge og Europa. Idealet som løftes opp er å ha sex med flest mulig, fremmede, og i stedet for å idealisere kjernefamilien, som ble fokusert på i Europa frem til 1960, så har man fokus på oppløsning av kjernefamilien og alle de problemene som det resulterer. Det er for eksempel Sex and the City-idealene som Samantha Carey, som da gjennom 100-200 episoder av den serien
har hatt sex med over 100 menn, det disse idealene som presenteres for våre søstre og døtter da. Dette en sykdom. Disse syke idealene bør sensureres og skjermes fra samfunnet vårt. Så kommer man til forsømmelse av sin plikt overfor familien og nasjonen. Folk tar utdanning, de reiser, de blir 35 år før de vurderer for barn. Det ikke en bærekraftig utvikling. Kvinner bør begynne å få barn i 20-årene. Fødselsraten vår under eksistensminimum. Jeg sa at vi går så veldig mye på beskyttelse av det bestående. En av de mest innflytelsesrike personene i Norge, Arne Strand, som sjefredaktør i Dagsavisen, har hatt veldig mange uttalelser angående pressestøtten. Han en forkjemper for at alle på høyresiden, til høyre for Carl Hagen, skal holdes utenfor demokratiet. Han sier rett ut at pressestøtten nødvendig for å bevare dagens politiske hegemoni. Vi må beskytte hegemoniet. Vi må ikke la de menneskene på høyresiden få ytre seg. Pressestøtten sikrer at Norge aldri vil bli et demokrati ved at alle på ytre høyre ikke får komme til i debatten. Bare for å nevne noen få, men viktige og typiske handlinger begått av makthaverne i Norge, som i alle fall samlet egnet til å utløse voldelige motreaksjoner. Det riktig at Arbeiderpartiet, for å slippe å dømme, altså dette da tilbake til 2. verdenskrig, og Holden mente da at det ikke var så mange som var blitt av politiske årsaker sendt til psykiatrisk avdeling i Norge. Han mente da at det var Hamsun og justisminister Risnes. Men det var flere. Det var flere. Jeg skal snakke om et par tilfeller av det. Altså, det ikke en hemmelighet at veldig mange kulturkonservative og nasjonalister ble uskadeliggjort etter 2. verdenskrig ved hjelp av psykiatrien. I alle fall disse fra nasjonal samlingssiden ble sendt på galehus av Arbeiderpartiets maktapparat etter krigen. Haldis Nergård Østby, pioner for den kvinnelige skisport, Quislings sekretær og sjåfør og hennes ideolog, som blant annet ga ut boken Jødenes krig 1943. Hun døde til slutt på Dikemark galehus. Hun ble først holdt fengslet i 2 år fra 1945, hvorav 8 måneder i isolat. Ble senere dømt til 7 års fengsel og fikk en ruinerende bot og inndragninger. Skifabrikken Spitkein i Oslo, som også produserte den mest solgte skismøringen, ble av Arbeiderpartiet tatt fra henne og hennes mann Petter Østby ved krigsoppgjøret. Og Knut Hamsun kjenner det. Den grunnlovsstridige, urettferdige krigsoppgjøret fortsatt en verkebyll i dagens Norge, og vil være det inntil sannheten om det blir offisiell historie. De ulovlige dommer blir opphevet, og erstatninger gis til de rammede eller deres etterkommere. Også ikke-NS-ere som var motstandere av Arbeiderpartiet ble forsøkt erklært gale. Eksempelet redaktør Torald Fanebust. Da forsøket mislyktes, ga de ham en lengre fengselsstraff for å ha skrevet sannheten om sentrale Arbeiderpartifolk og deres handlinger før, under og etter krigen. Hans barnebarn, Frode Fanebust, har nylig gitt ut boken Krigshistorien – oppgjør med mytene, der han blant annet tar for seg Fanebust-saken, og dermed hvordan AP-apparatet forsøkte å få hans bestefar erklært utilregnelig. Hva mer har det politiske maktmiljøet gjort, tilskyndet, tillatt, bejublet, som regnet til å fremprovosere voldelig motstand i stedet for ikke-voldelig politisk motstand? Fedrelandspartiet fikk rundt 0,5% av stemmene i 1993.
1993, som var første gang partiet stilte liste ved stortingsvalg. Bjarne Dahl, første kandidat ved Oslo-listen for Fedrelandspartiet i 1993, forsøkte seg med lovlig politisk innvandringsmotstand. På et torgmøte i Oslo den 4. september 1993 fikk han knust ansiktet sitt med et jernrør, brekt kjevebenet og slått ut tenner etter et angrep fra noen blitzere. Partiformann i Fedrelandspartiet, professor Harald Trefall, ble også truffet i ansiktet av noen som ble kastet eller slått mot ham i det samme angrepet. Dette førte til at også partiformannen blødde fra et sår i ansiktet. Også andre ble slått og sparket. Da en forskrekket tilskuer tipset redaksjonen i Dagbladet om dette voldelige angrepet på Fedrelandspartiets toppkandidater til stortingsvalget, så fikk vedkommende følgende reaksjon fra Dagbladet-reaksjonen. Ja vel, men er ikke det bra da? Det sa Dagbladet, og det var deres holdning til dekningen av den saken. Samme holdning virker det som gjelder fra hele den norske presse. Massemediene omtalte overhovedet ikke dette voldelige og farlige angrepet mot Fedrelandspartiet. 28. juni 2002 begikk stortingspolitikerne enstemmig en partimassakre. Da vedtok de en ny valglov som automatisk likviderte alle småpartier. Alle partier som ikke fikk minst 5000 stemmer ved siste valg, blir strøket som registrert parti. For å kunne stille lister med nye valg, må disse stille likt med alle andre som ønsker å stille lister, og som ikke har noe registrert parti å arbeide gjennom. De må da samle inn 5000 underskrifter under strenge restriksjoner. Dette har ført til en stor reduksjon i antall registrerte partier, og det er nærmest håpløst å starte og drive et nytt politisk parti her i landet. Man kan nevne at i Sverige, med cirka dobbelt så mange innbyggere, så er kravet kun 1500 underskrifter, og ingen automatisk likvidering av partier med lave stemmetall. 2003-2012. PST skryter uhemmet av seg selv om hvordan de har klart å knuse den politiske religiøse organisasjonen i Vikevik. Det har de klart, forteller de stolt, ved å innkalle alle unge tilhengere sammen med deres foreldre til møter på de lokale politikammer. PST har altså oppnådd sitt mål om å knuse organisasjonen ved hjelp av trakassering av de unge tilhengerne. I tillegg drev PST med omfattende trakassering av leder av Digrid, Tore Tvedt. Blant annet ved omfattende overvåking, gjentatte grunnløse husrasjoner, arrestasjon, og ved at de sørget for at han gang på gang ble kastet ut av sine leide boliger. Dette er også noe han har bekreftet her. Og det er en skoledebatt i Tønsberg 28. august, i forbindelse med stortingsvalget i 2009, så blir Øyvind Heia, partileder i partiet Norgespatriotene, skutt i pannen slik at han får et kraftig blødende sår, og straks må forlate møtet. Møtet fortsatte som om ingenting hadde skjedd. Hverken skoleledelsen eller politiet gjorde til tilsynelatende noe som helst for å ta den ansvarlige for det voldelige og farlige angrepet mot partileder Heian. Før kommunevalget i fjor, så ble også Kristent Samlingsparti utsatt for et angrep fra en person som tilhørte SOS Rasisme. Det er altså kommunister, organiserte kommunister, på standplass. Slike antidemokratiske tildragelser, voldelige og ikke-voldelige, som nevnt overfor, provoserer selvsagt alle med nasjonale holdninger her i landet. At det ikke har skjedd motreaksjoner før 22. juli, forundrer alle nasjonale som har fulgt med på utviklingen. De antidemokratiske kreftene som styrer landet vårt har åpenbart også ventet på noe. Det kan man se av de stadig nye overvåkningstiltak de har innført, og på hvordan det er drevet med øvelser og scenarier tilnærmet like det som skjedde. Motiver for slike motreaksjoner unngår imidlertid det politiske miljøet som styrer landet å komme inn på. Det er ingenting i deres atferd som motiverer slike handlinger, forsøker de åpenbart å gi inntrykk av. Det er forresten godt mulig at mange tilhørende dette maktmiljøet
også selv tror på dette, eller ikke skjønner sammenhengen, dessverre, det gir mørke utsikter for landet vårt. Arbeiderpartiet og Sovjetunionen. Det kjent og dokumentert at Arbeiderpartiet før 2. verdenskrig mottatt finansiell støtte av kommunistregimet Sovjetunionen. Det likevel feil å påstå at Arbeiderpartiet et fullverdig kommunistisk parti. De støtter ikke planøkonomi, men de støtter allikevel en kommunistisk kulturell politikk. Derav uttrykket kulturmarxister eller halvkommunister. Det kjent at mange Arbeiderpartitopper hadde nære relasjoner til Sovjetunionen helt fram til 1993, bak amerikanernes rygg. Og mange, deriblant Thorvald Stoltenberg, statsministerens far, hadde et kodenavn i KGBs registre. Selv Jens Stoltenberg hadde et kodenavn Steklov i KGBs arkiver fra 1993. Noe to forfattere ønsket å kaste lys over for noen år siden. Arbeiderpartiet klarte midlertidig å stoppe bokutgivelsen og forhindret derfor at sannheten om Arbeiderpartiets kommunistiske bånd og kyniske fremferd ble kjent for det norske folk. Og de to bøkene, den ene heter Ørnen har landet av Reiulf Steen fra 2003, jeg tror ikke den ble stoppet, men det var en ny bok som har kommet, som heter The Mitrokin Archive av Christopher Andrew, som ble forsøkt stoppet, visst nok. Problemet med Arbeiderpartiet ikke deres kommunistiske fortid, men det faktum at de ikke ønsker å ta et oppgjør med seg selv, og at de ikke står for sin egen politikk. Som partisekretær Raymond Johansen sa, skylder de på internasjonale avtaler når de begrunner innvandringspolitikken sin. I stedet for å stå for det faktum at de ønsker å transformere Norge etnisk og kulturelt. Fordi Raymond Johansen intelligent nok til å vite at Japan og Sør-Korea har opplevd det samme maset fra FN om mottak av flyktninger og asylsøkere. Japan og Sør-Korea har lært seg å si nei. De ønsker ikke at landet sitt blir forsøkt brukt som en dumpingplass for fødselsoverskuddet til den andre og tredje verden. Den politiske modellen i Japan og Sør-Korea beviset på at land som sier nei til masseinnvandring på sikt vil være mer suksessfulle enn Norge og andre europeiske land, som i fremtiden vil oppleve store etniske, kulturelle og religiøse konflikter. Og det disse konfliktene som førte til 22. juli. Dette vet Raymond Johansen og Arbeiderpartiet, og hvis de hadde hatt noe som helst integritet, så hadde de innrømmet hvorfor de egentlig ønsker masseinnvandring av asiater og afrikanere. Som internasjonalistiske marxister, så ønsker de å dekonstruere norske etniske grupper og norsk kultur. Med andre ord, de har akkurat samme agenda som sosialdemokrater i Sverige, Danmark, Tyskland og Storbritannia. Om forfølgelse, jeg skal ta et eksempel som ikke nevnt. Individer som har tilkjennegitt støtte til kulturkonservative, nasjonalistiske, anti-islamistiske og antikommunistiske organisasjoner har blitt systematisk latterliggjort, trakassert og forfulgt i Norge og Vesteuropa etter 2. verdenskrig. I Norge så har flere hundre personer de siste 10 år mistet jobben sin og blitt brennmerket offentlig som rasister, fascister og nazister av den eneste grunn at de motstandere av islamisering, multikulturalisme og marxisme. Og jeg skal komme med et eksempel. Remi Husby var den første lederen for den demokratiske, antivoldelige og antiislamistiske Norwegian Defence League. Da dette ble kjent for norsk presse, ble han fremstilt og brennmerket offentlig som en intolerant og ondskapsfull høyreekstremist, av den eneste grunn at han var mot islamisme, og for at han kritiserte den norske statsideologien multikulturalisme. Som et resultat av denne medieomtalen, følte arbeidsgiveren hans seg presset til å sparke av, og han mistet jobben. Og dette kun et av flere hundre tilfeller i Norge, og kun et av flere titals tusen eksempler i Europa, som dokumenterer journalisters og redaktørers systematiske latterliggjøring
trakassering og forfølgelse av kulturkonservative og nasjonalister etter 2. verdenskrig frem til I dag. Det verste av alt at denne demoniseringen faktisk bedre enn å bli ignorert. Å bli ignorert det verste av alt. I flere hundre tilfeller I Europa og Norge så har kulturkonservative, antikommunister og nasjonalister blitt presset I selvmord som et resultat av offentlig brennmarking og påfølgende demonisering. Det ganske likt slik det var I Sovjetunionen. Så skal jeg komme til et annet punkt som jeg ble ikke ta med, men tar meg likevel. Kulturell selvforakt og ærelsen. Jeg har tidligere hevdet at det norske samfunnet lider av en alvorlig kulturell psykisk lidelse som manifesterer seg gjennom forakt for egen kultur og for å selvforakt for norske og nordiske idealer. Denne kollektive kulturelle psykosen forårsaket av flere tiår med kulturmarxisme og den multikulturalistiske ideologi som igjen resulterer I kulturell selvforakt. Som et godt eksempel Norges Eurovision-bidrag de siste 4 årene. Godt hjulpet frem av norsk media, så lot vi en hviterussisk asylsøker, trolig med tatarbakgrunn, kalt Aleksandr Ugarovic, representerer Norge I den internasjonale finalen. Det I og for seg greit at vi unntaksvis lar en asylsøker representere oss, for å vise at vi tolerante. Men hva det så som skjer? Et par år etter det en asylsøker, Nwambura Mangi fra Kenya, som vinner med en bongolott. Russiske Eurovision-kommentatorer lurte på hva det Norge driver med, som sender en asylsøker som ambassadør, ikke bare en gang, men 2 ganger på så kort tid. Det mangel på nordmenn I Norge, eller lider de av kulturelt selvforakt? Og hva det så som skjer? Om ikke det nok, så måtte selvfølgelig en asylsøker fra Iran, Turay Keshgar, vinne. Dette et hån og en grov provokasjon mot alle nordmenn som motstandere av multikulturalisme. Vergalt med marxistene og liberalistene. Svaret enkelt. Svært mange nordmenn, og da refererer jeg til marxister og liberalister, lider av kulturelle vrangforestillinger, kulturell selvforakt, og har behov for umiddelbar medisinering. Medisinen mot denne sykdommen mer nasjonalisme, og med umiddelbar innføring av kulturell og etnisk forskjellsmål, og det nødvendigste de har. Og så kommer jeg til definisjonen ubefolkning, som forrige. Angående definisjonen av ordet ubefolkning, så kommer altså dette av gamle eller opprinnelige beboere eller innbyggere. De som hevder at etniske nordmenn ikke Norges ubefolkning, tar derfor feil. Vi vet selvfølgelig at FN ikke anerkjenner etniske europæere som ubefolkning. Men man må se på opprettelsen av FN og deres agenda I tråd med at aksemaktene ble bekjempet under 2. verdenskrig. FN støtter dekonstruksjonen av europeiske stater fordi FN dominert av marxister og liberalister. Og det samme EU. For eksempel Barroso, som har vært EUs øverste politiske leder I en rekke år. Barroso var medlem av det portugisiske kommunistpartiet I en årrekke. Noe som indikerer hva slags mennesker som har innflytelse I EU. Så for å komme tilbake til definisjonen av ordet urbefolkning. For det finnes ingen generell internasjonalt akseptert definisjon av ordet urfolk, som både anerkjennes av kommunister og nasjonalister. Det vil si at Europas nasjonalister og urfolksforkjempere, som meg selv, bruker en annen definisjon av ordet urfolk enn EU og FN bruker. Den riktige definisjonen derfor gamle eller opprinnelige innbyggere. Hvorfor urfolkskampen for Bolivia, Tibet, uigurene og andre ikke-europeiske folkeslag så viktig? Hvorfor får urbefolkningsforkjempere for land og områder som dette internasjonal støtte og diverse priser, mens europeiske urfolksforkjempere, som europeiske nasjonalister, blir stemplet som trangsynte rasister, nazister og høyreekstremister som skal bekjempes? Kampen identisk
for alle urfolksforkjempere, nemlig å kjempe mot etnisk og kulturell utslettelse av sitt folk, mot innvandring fra tallmessig overlegne folkeslag. Det faktum at disse blir støttet, mens vi blir bekjempet, som om vi var en sykdom, er en ulevelig urettferdighet. Angående dekonstruksjon. Når det gjelder den pågående etniske dekonstruksjonen, også kalt indirekte etnisk grensning eller folkemord, så vil jeg anbefale alle å lese essayet ved navn Is Resisting Genocide a Human Right? Av David Koppel, Paul Gallant og Johan Eisen. Angående Mulla Krekar, som vi innkalt som vittne tidligere. Årsaken til at jeg ønsket å kalle Mulla Krekar som vittne, var å belyse rettroende islams syn på Europa. Han kaller seg nå en kurdisk jihadist, men inntil nylig forfektet han internasjonal jihadisme. Og han er en av få muslimske ledere som har vært såpass ærlige om islams demografiske overtakelse av Europa. Og han har sagt følgende. I Danmark trykket de tegninger, men resultatet er at oppslutningen om islam bare øker. Jeg og alle muslimer er et bevis. Dere har ikke klart å endre oss. Det er vi som kommer til å endre dere. Se på utviklingen i befolkningen i Europa, der antallet muslimer formerer seg som mygg. Hver vestlig kvinne i EU produserer gjennomsnittlig 1,4 barn. Hver muslimske kvinne i de samme landene produserer 3,5 barn. I 2050 vil 30% av befolkningen i Europa være muslimer, sa Krekar. Jeg minner også om at Muammar Gaddafi, som nylig ble drept av NATO, av muslimsmålene, i mars 2007 sa følgende. Det er tegn som tyder på at Allah vil skjenke oss en seier i Europa, uten engang å bruke sverd, uten geværer, uten erobring. Vi trenger ingen terrorister. Vi trenger ingen selvmordsbombere. De mer enn 50 millioner muslimer i Europa vil gjøre det om til et muslimsk kontinent innen få tiår. Så skal jeg nevne et par punkter angående demografi. Demografiske eksempler som dokumenterer hvordan islamsk demografisk krigføring fungerer i praksis gjennom massemuslims innvandring og høye fødselsrater. Kosovo er et veldig godt eksempel som jeg ikke har snakket om. I år 1900 så var det 60% kristne i Kosovo, altså 40% muslimer. I 1913 så var tallet 50%, 1925 60%, 1948 72%, i 1971 så var det 79% muslimer. I 2008, etter da at NATO hadde bombet våre serbiske kristne brødre, så var det 93% muslimer. Fra et kristent land så har Kosovo blitt et muslimsk land på bare 100 år. Alle kildereferanser er kompendiet. Libanon, som har blitt kommentert av norsk presse tidligere, som helt korrekt indikerte at Libanon ikke var et eget land i 1911, men det var en okkupert stat som var okkupert av det ottomanske riket. I 1911 så var det 21% muslimer. I dag så er det med ca. 80% muslimer. Dette er demografisk krigføring. Og det er en krigføring som føres mot Europa i dette øyeblikket og mot Norge. Når det gjelder Pakistan, så er det ikke bare krigføring mot kristne eller arabere. Det var 25% hinduer i Pakistan i 1941. I 1948 var det 17%. I dag er det færre enn 1% hinder. Dette er pakistansk toleranse mot annerledestenkende og mot
muslimer mot alle. I Bangladesh så det samme tilfelle. 1941, 30% hinduer. I dag, færre enn 8%. Og da kan man se på den eksplosive demografiske utviklingen til muslimske land. I 1951 så var det 33 millioner mennesker i Pakistan. I dag nærmer det seg 200 millioner. Fra 33 millioner til nesten 200 millioner på 60 år. Og offisielt så opererer de med en fødselsrate på 3,58, men den jo selvfølgelig forvansket. For å gi et innblikk av muslimer generelt i verden, som ikke så langt fra oss. Media liker å formidle at muslimer flest støtter demokratiet. Men det stemmer ikke. En undersøkelse som gjennomført av University of Maryland, kilde fra Wikipedia. Det var en grundig undersøkelse av 4000 muslimer fra Marokko, Egypt, Pakistan og Indonesia, relativt moderat land, viser at 65% av muslimer ønsker å forene alle muslimske land til et kalifat. Og 65% av alle muslimer ønsker å implementere en streng tolkning av sharia-lov. Da kommer jeg på siste her punktet. Med en barnemorder. Men vi vet at gjennomsnittsalderen til de AUF-erne på øya var over 18 år. Hvis man tar vekk til og med de voksne. Halvparten av verdens stående arméer er 18 år. Mange av våre egne Afghanistan-soldater er 18 år. Betyr det at vi sender barnesoldater til konfliktsoner? Og siden vi inne på barnemord, Arbeiderpartiet har siden 1978 myrdet flere enn 500 000 norske barn rundt omkring på norske sykehus. Og de fortsetter å myrde 16 000 norske barn hvert eneste år gjennom abortloven. Og dette primært etnisk norske barn. Muslimer tar ikke abort fordi sharia ikke tillater det. Arbeiderpartiet og AUF dermed ansvarlige for et massemord på 500 000 norske barn siden abortloven ble innført i 1978. Samtidig som de bruker de lave norske fødselstall for å rettferdiggjøre enda mer masseinnvandring. Dommerne som sitter her i dag kan dømme meg som de selv føler for. Hvis dere velger å anerkjenne min påstand om etnisk, kulturell og religiøs nødrett, så vil dere på en svært effektiv måte sende sjokkbølger gjennom alle de illegitime regimene i Europa som i dag gjør seg skyldig i etnisk rensning og andre forbrytelser mot europeiske folk. Retten bør huske at de partiske dommerne som jobbet for Hitler-Tyskland ble dømt av historien etter krigen. Og på samme måte så vil historien dømme dommerne i denne saken. Historien vil vise om de dømte en mann som forsøkte å stoppe vår tids ondskap. Historien viser at man av og til må gjennomføre et lite barbari for å stoppe et mye større barbari. Mine brødre i den norske europeiske motstandsbevegelsen sitter nå der ute og følger med på denne saken, mens de planlegger nye aksjoner. Neste angrep kan i verste fall resultere i at så mange som 40 000 dør. I går ble det funnet eksplosiver utenfor et svensk kjernekraftverk, noe som indikerer at mine brødre i den svenske motstandsbevegelsen har noe med dette å gjøre. Og i kompendiet 2083 så beskriver jeg detaljert om hvordan man kan angripe svenske, tyske og britiske kjernekraftverk. Målet er å knekke ryggen på økonomien for å skape et klima for revolusjonære endringer. PST vet at militante nasjonalister i Norge og Europa har tilgang til våpen som kan forårsake massiv skade. Jeg føler meg forpliktet til å advare om dette, fordi dette kan forhindres hvis viljen er der.
I kompendiet så jeg skrevet, beskrevet en løsning som kan forhindre alle fremtidige angrep, og som kan avverge konflikten mellom Europas venstrevridde regimer og ultranasjonalistene og andre på høyresiden. Det smarteste som kunne blitt gjort var å gi oss selvstyre, autonomi over eget område I Norge. Vi hadde vært interessert I å ha vår egen suverene stat innenfor staten, som reservert for Norges urbefolkning, antikommunister, antiliberalister. Med andre ord, altså nasjonalkonservative, rettroende kristne og nasjonalsosialister. En slik løsning ville gavnet begge sider. Marxistene og liberalistene slapp å frykte vår vrede og vår endeløse forbitrelse og klaging over dagens utvikling. Mens vi slapp å bli tvunget til å leve I et multikulturelt helvete, der vår etniske gruppe, vår kultur og vår religion ble berøvet oss. Jeg har beskrevet denne politiske modellen og kommer til å formidle hele forslaget I fremtiden. For en løsning som dette kan benyttes I alle europeiske land, og kan dermed forhindre videre eskalering av konflikten mellom dagens liberale og sekulære regimer og ytre høyre fløy. Utgangspunktet kunne ha vært at vi får råderetten over et område tilsvarende 1-2% av landet, og områder øker proporsjonalt med den selvstyrte statens vekst og innbyggertall. Hvis ikke vi lykkes og blomstrer, så vil heller aldri den selvstyrte staten få økt området sitt. Svært mange, om ikke alle ultranasjonalister og ultrakonservative, ville vært interessert I å utvikle denne staten. Denne politiske modellen ligner også til dels på historiske løsninger relatert til urfolksrettigheter andre steder I verden. For alternativet at vi fokuserer på maktovertakelse av hele landet. Noen marxister og liberalister ville vært særdeles lite fornøyde. Men så lenge dagens regime ikke engang interessert I å gå I dialog med oss, så har ikke vi noe å tape. Og denne konflikten vil derfor eskalere de neste årene. Det kanskje ikke så veldig taktisk å komme med et så radikalt forslag nå, med tanke på at aktor gønner for utilegnelighet. Men jeg føler meg forpliktet til å formidle en potensiell fredsløsning, som mest sannsynlig kan spare mange liv I fremtiden. Denne rettssaken bør handle om å finne sannheten. Den dokumentasjonen og de påstandene som jeg har kommet med, de sannferdige? Fordi hvis de sanne, hvordan kan det jeg har gjort være ulovlig? Jeg har dokumentert at multikulturalistiske politikere, akademikere og journalister jobber sammen og benytter seg av udemokratiske metoder for å dekonstruere norske etniske gruppe, norsk kultur og tradisjoner, norsk kristendom, norsk identitet og den norske nasjonalstat. Hvordan kan det da være ulovlig å drive væpnet motstand mot disse forræderske menneskene? Aktoratet lurte på hvem som hadde gitt meg mandat til å gjennomføre 22. juli. Var det Knights Templar-nettverket som hadde gitt meg dette mandatet? Jeg har svart på dette før, men jeg gjør det igjen. Det de universelle menneskerettighetene, folkeretten og retten til selvforsvar som ga meg mandatet til å gjennomføre dette preventive angrepet. Det hele har blitt trigget av effekten av handlingene til de som bevisst og til de som ubevisst ødelegger landet vårt. Ansvarlige nordmenn og europæere som føler et snev av moralsk plikt kommer ikke til å sitte stille og se på at etniske nordmenn blir ut til en minoritet I eget land og hovedstad. Vi kommer til å kjempe mot multikulturalistene I Arbeiderpartiet og alle andre politiske aktivister som jobber på samme måle. Angrepene den 22. juni var et preventivt angrep til forsvar for Norges urbefolkning, etniske nordmenn, vår kultur, og jeg kan derfor anerkjenne straffeskyld. Det handlet om nødvendighet på vegne av mitt folk, min kultur, min region, min by og mitt land. Jeg krever derfor at jeg blir frifunnet for de aktuelle anklager. Er du ferdig med din bemerkninger, Erik? Da forhandlingene avsluttet, saken tas opp til doms, og dom vil falle 24. august. Nærmere tidspunkt vil bli fastsatt siden.
Da er verden helt